Programmet presenteres av ABS Parkettgruppen og Det er jo fantastisk at alle driver med håndball og fotball og alt dette her, men det er jo, det ville jo egentlig være litt rart hvis ikke det var noen innimellom disse grupperne som kanskje ikke, som gjerne ville gjøre noe annet. Vi er jo helt avhengige av at det skjer en rekruttering årlig. Velkommen til SEIO og startskuddet for Golfligaen 2020. Vi blir nok litt sånn smale i synet. Vi er her. Det virker som individuell idrett er litt vanskeligere å få til i forhold til lagidrettene når det gjelder barn og junior da. Ubestritt, som de skrev i Norsk Golf for en måned siden eller noe sånt. Klart det har jo ikke Eirik vært. Altså, Bård har jo en ganske, han har jo en ganske høy selvtillit i forhold til prestasjoner. Hvordan kan det ha seg at fire av hvor mange søsken er her og spiller golf? Nei, det er det. Vi er jo 10 unger, og vi lekte veldig mye og konkurrerte veldig mye. Rikere folk, kanskje. Det er slik, De er glad i naturen og liker å gå ut. Og jeg synes det ser veldig gøy ut. Før trodde det var snobbene, men nå tror jeg det blir mer alvindelig. Nei, det er vel noe som er litt avslappet og egentlig ikke gjør så mye annet. Sprek folk, også noen er kjente. Så det må sies at golf, det er virkelig for alle. Alle som snakker med sier at golf er for alle. Mm. Hvorfor er det da så vanskelig å få med folk i kontra andre sporter? Nei, det er disse her stereotyperne. Folk har på en måte bestemt seg på forhånd hva de har i vente. Og det er jo dette her med at golf er dyrt, det tar tid, det er for gamle mennesker. Bare denne her måneden nå, de har jo på en måte tatt hver og en av disse stereotyperne og bare på en måte slettet dem fra katalogen. Da. Det er jo det som jeg opplever nå om dagen, det er at når folk kommer inn og prøver, så er de jo helt overrasket over hvor mange unge som er her. De treffer kjent folk som de ikke egentlig ante å spille til golf. Det er jo en fight og det er en kamp med sånn som på stol, ikke sant? Vi har et aktivt håndballmiljø, vi har et aktivt fotballmiljø. Vi hadde en sømjeklubb som var veldig aktiv, og det er noe løye med det. Unger vil gjerne være i lag, og de trivs best i lag. Nå har jeg jo to små unger selv, så jeg har lyst til å få med på golfen, men det virker som individuell idrett er litt vanskeligere å få til i forhold til lagidrettene når det gjelder barn og junior. Da. Vi har en kjempegod fungerende range som er perfekt plass for å starte og begynne å teste golf. Vi har en korthullsbane som er helt perfekt for å rekruttere nye golfere til å komme og prøve fra start til mål. Mye av det som skal til for å skape en enorm både klubbmiljø og ha en sjekke til at folk kan ha en tilhørighet til plassen. For å komme seg ut og være i aktivitet, så må dette være den perfekte måten å gjøre det på. Så det kan være lite informasjon. Jeg har ikke fått med meg noe særlig reklame eller hva fordeler eller noen ting i forhold til det. Så hvis de har lagt bedre reklamer og gjerne lagt mer ut på sosiale medier, at det har vært lettere å få tak i andre. Hva måtte klubben gjort for å få deg til å prøve? Spurt om jeg ville være med. Sosiale medier og sånn. Litt mer reklame for det da. Det er ikke akkurat et sport mange snakker om heller da, så det blir jo litt glemt bort. Det er sosialt for oss, for når vi kommer her så er det liksom alle tenker på det samme og ingen sitter med mobilen. Og så det er litt sånn terapi på en måte. Nå er vi 9 kompiser, 9 gutter på, fra 19 eller 18 til 20 år. Så jeg begynte å spille golf. Og vi spiller ganske ofte, og i hvert fall 4-5 ganger til det i uka. Så det er gøy å se at du blir bedre i noe. Og en mestringsfølelse. Nei, men jeg tror folk tror sikkert at det er alt for dyrt. At det er en dyre sport.
Nei, ikke koste, for vi har veldig billige medlemskap for unger hvis de ønsker å være medlem og spille så masse de vil. Det koster mer, har jeg funnet ut, å gå på treningsstudio. Du blir for traust, du må bare finne på spenstigere ting, jeg vet ikke. Nei, altså golf er kanskje rekna som en sånn gammel mannssport, jeg vet ikke. Jeg vet ikke, når jeg har denne hovlande unge og spred. Mye dårlig vær, det hadde vært et dråbæk, synes jeg. De har vel kanskje rykte på seg for å være en sport for godt voksne folk. Ja, jeg var aktiv for lenge siden, og så ble det fotball. Så nå er det golf igjen, litt omstendighetene. Vi har det mye gøy da. Vi går for å spille av Jekt, egentlig. Vi lever etter reglene at det som skjer på golfbanen, det blir på golfbanen. Du har jo ikke så lenge siden på den turneringen opp til Overstad. Den følte jeg at jeg kom til å være enormt god på. Fordi den dagen var det veldig fint vær, og så, ja, så hadde jeg akkurat fått meg et nytt golfsett. Så jeg følte at jeg kom til å spille en bra runde. Tenk at det er mye fordommer mot golfsporten. Det blir mindre og mindre, kanskje. Men jeg hadde selv fordommer og tenkte at dette er ikke noe for meg. Dette er rike personer som koser seg på svære områder, som ikke vi får lov til å bruke. Men det er helt motsatt. Første gang jeg kom på golfbanen i Sveio, så ble du møtt med en hei av folk du aldri har sett før. Det er akkurat som å være på en norsk fjelltur. Alle hilser, alle hyggelige. Fordommer tror jeg ødelegger mye for sporten. Og fordommene at du tenker at det er veldig dyrt. Det trenger det heller ikke være. Så det er, jeg tror det er en misoppfattelse blant folk, hva egentlig folk er, og hva folk som egentlig er der og spiller. Nei, det som er viktig er at de får prøve det første gang. Og klarer en det, så vil jeg tro at en god del vil henge på videre. Det de må gjøre, de må alle kjenne en som spiller golf, tenker de. Få ta kontakt med han, få bli med. Bare ta med deg noen køller og prøve noen slag. Og i det du treffer med det første slaget, så skal jeg love deg at du blir fritt. Så enkelt er det. Alle er velkommen her, så det kan være lav terskel. Altså, vi prøver, uansett hvem vi er i kontakt med, så prøver vi jo på en måte alltid å introdusere golfsporten. Det gjør vi. En del begynte å reise til Sveio. Og da syntes vi jo gjerne ikke så mye om, men ville ha en bedre og større bane selv. Og da investerte vi 8 millioner på den nye niholdsbanen som vi har per i dag. Programmet presenteres av ABS Parkettgruppen og